Har du noen gang sett noen som skårer fra bakmål? Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. I dag skal du få lære hvordan skåre fra bakmål. Så denne videoen her ble spilt inn for en liten stund siden, og da hadde jeg litt dårlig tid på meg, så jeg rakk ikke å forklare alt sammen under selve videoen. Men det skal jeg gjøre underveis nå. Men husk også å bruke rabattkoden KNUTSENKICKER20 på Asunshop, da får du nemlig 20% rabatt. Vi starter først med å prøve å skru fra streken, for det er faktisk mye enklere i begynnelsen. Det er veldig mange som mener at dette her er ganske vanskelig, men egentlig så er det veldig lett. Det eneste du trenger er skru og beregning. Og plassering, det er viktig. Og det er alltid lurt med en kameravinkel til. For å kunne score fra streken så er det kun én ting som hjelper, og det er å skyte litt høyt. Så det du gjør er at du går mot ballen og vipper opp foten i det du skyter. Det er akkurat samme måte som å skru, bare at du vipper ballen litt lenger opp. Og da ser det litt bedre ut. Men hvis du synes det er vanskelig i starten, så kan du gå litt lenger fram fra linja, og så prøve å treffe mål. Du kan også skyte hardere fra den distansen, men da blir det litt vanskeligere å plassere. Men da er det også større sjanse for at ballen går rett inn i mål, og ikke i bakken først. Og så er det bare egentlig å bare øve, og øve, og øve. Sånn, da skal vi prøve fra bak linja, altså cirka 1 meter. Skal vi se om vi klarer å score derfra. Men her er det også viktig å øve på det med plassering og spinn. Det var nesten, vi prøver igjen. Der ja! Men husk, det å score fra bak linja er litt vanskeligere. Jeg brukte lang tid på å klare det, men det er veldig greit å få til første gangen. Ok, da er neste posisjon fra bak mål, faktisk. Det er kanskje umulig, men da hjelper det med litt triksing. Som dere ser her, så trikser jeg helt vanlig, og da begynner ballen å spinne og rotere bakover. Og så på siste touchen, touch ballen akkurat sånn som du gjorde når du triksa, bare litt hardere, ikke så hardt, for da vil ballen gå opp, og så når jeg treffer bakken, så vil ballen sprette den veien ballen spinner. Jeg tror det er enkleste måten å forklare det på. Men du må ikke trikse først, du kan bare holde ballen stille, og så slippe ned, og så skyte. Men før vi avslutter videoen, nyt disse klippene.
Sånn, det var da videoen for i dag. Jeg håper du lærte litt av hvordan skåre fra bak mål og så videre. Husk å like, kommenter, abonner, følg meg på sosiale medier. Husk å følge meg på TikTok. Sjekk ut mine forrige videoer, og så ses vi da i neste video.